Har du noen spørsmål? Bruk hashtag Spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. Og i dag så har vi fått noen par spørsmål, så la oss egentlig bare starte. Første spørsmålet er: hva er målet ditt for subscriber for 2018? Nå har jeg ikke så veldig mye mål med YouTube. Jeg trives med det jeg gjør, men jeg har et lite mål ettersom at jeg har stått litt fast nå. Mitt mål ut av 2018, så håper jeg på at jeg klarer å komme opp i 6000. Så jeg begynner ganske små mål, men klarer jeg å nå 6000 etter 2018, så blir jeg veldig, veldig glad. Hva liker du best? Pokémon Go eller Pixelmon? Jeg skal si det så at jeg er ikke så veldig glad i Minecraft. Det er litt begynnelig at jeg ikke kan spille Minecraft. Jeg får litt vondt i hodet. Og så er det at jeg er veldig dårlig i Minecraft. Og da føler jeg at det er ikke morsomt å spille Minecraft når man ikke kan spille. Nå er Pixelmon Minecraft mod. Men hvis jeg måtte velge mellom Pokémon Go eller Pixelmon, så blir det så klart det Pokémon Go. Fordi det er noe jeg klarer i hvert fall. Liker du ikke jul? Hvorfor? Dårlig minne? Grunnen med det er at jeg ikke liker jul, det er litt på grunn av at det er stressende. Folk stresser i juletida. Noen er kanskje litt dårlig med, for de stresser. De skal frem og tilbake, kjøpe gave, bla bla bla. Så er det sinnssykt mange folk. Når det kommer til selve jula, så er maten veldig god. Altså, jeg digger julemat. Men jeg er ikke så veldig glad av å åpne pakker da. Det er litt brynn at hvis jeg åpner pakker og mange ser på da, det er litt det lille der at jeg liker ikke å få oppmerksomheten da, hvis du skjønner hva jeg mener. Men jul er bra så lenge det kommer til mat. Ellers så bryr jeg meg egentlig ikke veldig mye om jul. Heter det kanskje. Kommer du til å laste opp nesten daglig eller daglig Pokémon Go neste sommer? Som du gjorde sommeren som var. Svar det du tror og har tenkt på. Pokémon Go er jo morsomt i sommeren i varmen. Jeg har tenkt litt på akkurat Pokémon. Jeg har veldig lyst å begynne å starte daglig med Pokémon Go. Når sommeren kommer, når det blir varmt og det er deilig å være ute, så har jeg lyst til å gå tilbake til der jeg var før. Jeg har lastet opp daglig Pokémon Go pluss noe annet. Så da blir det to videoer om dagen. Grunnen til det er litt som jeg sa, det er litt lettere for meg å dra ut uten å synes det er kaldt, fordi nå er det begynner med minusgrader, og det er ikke så veldig gøy å dra ut og filme en Pokémon. Det tar oftest 20 minutter å bare filme en episode. Så til sommeren, og hvis det fortsatt er litt visninger på Pokémon Go, da, så skal dere se bort ifra at det blir daglig opplastning. Hva er din beste redigeringstips? Mitt beste redigeringstips er egentlig at man skal tenke veldig mye på lyd. Fordi lyd er veldig viktig når det kommer til video. Hvis du har Premiere Pro, så har Premiere en veldig bra lydeffekter. Eller innstillinger som du kan justere litt på, slik at lyden din ikke piker. Si at du snakker litt høyt og er litt ivrig, så kan du sette på en innstilling slik at den ikke går over til en viss nivå. Tipset er egentlig å redigere lydet og passe på at du klipper bort det som er kjedelig. Folk vil ikke se på det som er kjedelig, så egentlig greit. Ta bort det som er kjedelig, pass på at lyden er god. Og så klart da, du må også ha en god kvalitet også da, fordi noen er litt spesielle. Men jeg kan heller se på litt dårlig kvalitet, men bedre lyd. Heller det enn å ha dårlig lyd, men veldig bra kvalitet. Hva er ditt favorittspill noen gang? Jeg har veldig mange favorittspill, men akkurat nå så er det Destiny og Final Fantasy XV. Final Fantasy XV er veldig undervurdert. Jeg merker det på når jeg legger ut videoer av det. Jeg merker det på streamene mine. Men Final Fantasy er et veldig interessant spill, for det er open world, det er god historie, og du har veldig mye sidequest. Også har du hovedmission, som jeg da ikke har spilt så mye. Jeg har brukt over 50 timer på kun sidequest. Så Final Fantasy, wow. Når det kommer til Destiny, så er også det også et veldig undervurdert spill. Det er min mening, smakbehag, men jeg føler at Destiny er det beste skytespillet som har blitt laget på konsol. Det gir veldig mulighet. Altså PvP-en, altså multiplayer, er en fantastisk ting det har gjort. Altså du har jo så klart småmissioner som striker dailies da, når du passerer da, level 40 da.
med en light level på 400 så har du dailies du kan gjøre, eller striker, raid og sånne ting. Så det blir Destiny og Final Fantasy XV som er da favorittspillet mitt hittil i hvert fall. Hva er best med fansen? Nå liker jeg å kalle det seere, men det jeg liker med seerne mine, det er at de støtter meg, de er der for meg og gir meg god respons og dårlig respons hvis det er noe de ikke liker, og det er veldig bra. For meg så er det veldig viktig å få respons, fordi jeg bruker mange timer om dagen ved å redigere og filme for dere, og der er det viktig å ha respons. Visetallene mine har ikke vært på topp av topp nå, noe som er litt kjedelig for meg, for jeg bruker veldig mye tid, men seerne er der for meg. Uten dere så hadde ikke jeg vært der jeg er nå, og selvtilliten min og driver med YouTube er takket være dere også. Så tipp topp, hashtag tommel opp. Hva liker du å se på TV? På TV så ser jeg enten på film, eller så ser jeg på serie. Jeg ser litt på forskjellige serier. Så lenge serien er litt fartig og litt spennende for meg, så duger det. Filmer så er jeg veldig glad i action, litt sånn fantasi-ting, og så er jeg glad i thriller og skrekk. Så det er det. Jeg ser litt på forskjellige da. Jeg er litt usikker om jeg klarer å lese det riktig, fordi tall blir litt sånn surete for meg, men håper på det står 1 million kroner eller subscriber. Subscriber for meg er ikke veldig viktig, så jeg vil heller tatt imot 1 million kroner, fordi man kan bruke det på mye ting, man kan ta og spare det og ha nytte av det. Så jeg hadde valgt 1 million kroner i stedet for 1 million subscriber, eller om så 100 000 da. Eller whatever. Kan du spille Destiny? Jeg spiller Destiny daglig, streamer det av og til. Når det kommer til å lage video ut på det, video av det, så føler jeg at det er ikke mange nok som vil se på Destiny. Det er veldig få visningstall på Destiny. Jeg har ikke noe problem med å legge ut Destiny, men å bruke litt tid, som jeg da sa litt lenger bak i denne Spør Kasper her, å bruke tid på noe folk ikke ser på, da bruker jeg hele tid på noe annet folk vil se på, hvis du skjønner. Men gjerne kommenter nede i kommentarfeltet hvis du har lyst til å se Destiny, gjerne hvis det er fler, eller spill dere ønsker å se. Jeg vet det er mange som har lyst til å se Pixelmon, jeg vet det er mange som har lyst til å se Minecraft, GTA 5 og videre. Men hvis du ser borti fra de spillene, hvilke spill har dere lyst til å se som jeg sitter og spiller? Det var alle spørsmålene for i dag. Mange fine spørsmål. Jeg håper du likte det. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet med hashtag spør Kasper og ditt spørsmål. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi, så får du fortsatt ha en fantastisk fin søndag. Ha det bra.